Halleluja. Et ord til Jeremia. Jeremia 15 og nekka fram. 15 og ut faktisk. Om tjenestene til Jeremia, og nekka som jeg kjenner meg etter i. Og en av gav god med et kall ur Jeremia kapittel 8. At han ville gjøre mot anlid som diamant og harst. Og det skulle ikke øttast hverst prester, eller konger, eller fyrster, eller nekka. Og han ville gjøre meg til en kåparmur mot øtlen landen. Ja. La meg lese det. Det var første ferie flongt i hyklare av. Allmänt. Jeremia 8. Fra 9 til 20. Ta kordi Herren fram sina hånd og næm vid mun, og Herren sier ved meg, så jeg har lagt år munne og i munntøyn. Så jeg har hentet det, sett til iver tjaunen og iver kongadømmen, til å sluta opp vid raut, og at hala nyer. Nei, jeg har hentet det sett til iver kongadømmen, tjaunen og iver kongadømmen, til å sluta opp vid raut, og at hala nyer, og at øyeledja, og at kasta nyer, a bytja, og a planta. Tjeiting. Han har sett han iver, god har sett han iver, så god har sett iver, så to iver, og i andan. Stend du, hever du en tjeneste fra god, og god har sett det her, så det tunn tjeneste i god. Og folk vet at de føler det, og de kunne høre det, de kunne lukke øynene, de kunne takke det til seg, og lese etter det, eller ikke. Men taler du det som god gjør der, så taler du fra god. Og de vet det. Til å slutte opp for raut, til det tingene som han gjør, han slutter opp for raut, han haler nyer, han øyelegger, og han kastar nyer. 4 ting nyer. Så kommer 2 ting at rett, a bytja og planta. 4 ting nyer og 2 opp. Hvor skulle han slutte opp for raut og hala nyer og øyelegge og kasta nyer? Tog at det som var vakset opp, var ta bedre avkrut. Du inne tog her som alt til høyla, for det større til høyla etablere avkrut, så setter god til ikke bare til at vante avkrutet, og velsigna det og klappa det og kela det. Nei, du til god, så slutter du opp, du kalldømmer det. Du sier at det er dundrande satanist det her. At det er ikke rett, Guds ord sier det her. Det er for kaos her, det er Guds vilje. Blip, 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 blip. Så snart tjoppa du ved Guds ord. Og ta det ting som er dotter nere i middelen, som folk ikke har givet seg ansetter, og i kanskje halvt år. Og så avkrut vakset opp her som de ikke har applikera, virkja, brukt Guds ord. Så avkrut vakset opp her. Til dømes til at man tykker heimen inn i møgnøtene. Verslige musikk, verslige metoder, jiglarar. Og her stender det en rikva folk her på paddelen, og det ser ut på punkt og prikk ut som en verslig konsert. Støyleren, ljøy og alt stinker av heimen. Ja. Stinker av heimen. Og så tek man inn en av verslig danseband. Verslig danseband. Allt upp av flykva.
Og så tar jeg heimen skipa for søgnen, så får man inn her, og drever møgnetene visser, og så blandast alt. Og alt stender her i ekstas, og en satansbalkur synker, alle hender i loft. Og nå skal komme en Guds sangare. Og så når man blanda Baals tilbyan og Guds tilbyan saman i en elbida, så er at folk øyne løte bøgnløys tilby Satan, og neste løte skal da tilby Gud. Og folk alt kallar seg kristen, kristen vidt ødel, som så. Nei. Jeg tykker ikke at det er god og verdut. At det ikke er god og verdut. Det har vi følt, og det har følt igjen, og da jeg begynner å si at det, i 2008-2020, da fikk jeg det fra eldre mannen i Førjen. Begge her i Ronavik, og Rydvik, og i Skåpen her som vi bor i et Stutskøy. Arne er blevet utefrister og blekker ut her. Det er det som henter. Det er det som henter til Jeremia, det er så vi her i kapittel 15, som jeg alltid leser i Johanne. Kapittel 15, vers 15. Her sier Jeremia, «Å Herre, tu vorst, minst til moin og vidja med, og hevn med iver ætsøkjarar moinar, tek mykje borstur og lenk med å tøyne. Vita at fyrir tøyna skild hev jeg lie harstan fra falskjennom, fyrir Guds skild, harsta i falskjennom, heta i han og tala i mødjonnom. Tøyne år var funnen, og åt hei, og tøyt år var mer frøye og fagna vår hjärsta munns. Tøy at kallar vi navnet tøynon, og Herre god munn. Ta i Guds år kom til Jeremia, ta var det frøye og fagna vår hjärsta ansara. Han fann det, og ut stilla så kom det til ansara. Herren talar til ansara. Guds år kom et honom. Bojare, jeg sett ikke i sauna i spottarana. Han sett ikke her som det satt og spotta av. Flent og gjør det grin og fortalte sjåfla søver og spotta og god, spotta og launa, spotta og Guds år, spotta og det høyleie. Han var ikke spottar av leie. Jeg sett ansamadlur, årsak av håndtøyne, til at hånd Guds var kommet av han. Når ta Guds år begynner å komme til hans herre. Så kommer Guds ande i øysene. Så at du hevurt fyllt med vi harmavrøye. Thou hast filled me with indignation. Hva er det? Høyla vrøye. Høyla olvare. Til vanlete, til zil og enskon. Men indignation til harmslig vrøye. Det harmur til sorg. Iver er så rævlig ting, men til øyne gjør til vrøyan. Så løsner at du alle der slett ikke bare tid om et her. Du alle slett ikke finner det visen her. Du sier nok om det. Du først møter du. Du taler rett du. Du flanger det av. Til harma vrøye. Indignation. Indignation til sorrow and wrath. Ja. Hvor mun poina viverande og svar mot av grøyelit, som søyder av grøtt? Vil du være aldøyls i firmer som en liknare, og som søt vøten, som svitast? Dette Jeremia og Jansara fortvøla av støvo. Han finnes så svar i salene og i sutt personlige liv, og det sutt jeg være grøtt, det sutt jeg grøvast. Og så spyr han god, vil du være i firmer som en liknare? Men det var Herren ikke, men Herren gav noen ting å gjøre, og så enda det bare ytlande. Det enda vi tog at Jeremia måtte bære trea og sorg og skea. Grant av tog som han måtte sia. Du får ikke tog ikke møte tog. Og det er noe som Gud sier i vi Ezekiel, og mange i vi Jeremia, at
færre tala, men det får ikke takke mot der. Det får ikke lurt etter. Det sier han i ødenføren vi Ezekiel. Men de skulle ta vita at en profeter har vært her av middelen. Det sier Herren vi Ezekiel. Halleluja. Vers 19. Tess vegna, sva sier Herren, tu vender attur, ta vil jeg føra til attur, og tu skal standa framme fyrir mer, og tu trekje fram hitt dyrabæra fra hin ringa, skal du vera som mor mun, let hår venda attur et her, men vend ikkje tu attur et tøymon. Han var skilstur fra tøymon, årsak av Guds åre, tog han sitt i ønsamhatler, vi Guds hånd oppi at ser. Guds hånd, Guds kraft og Guds nærværa. Og ser til å høyte noen. Hva er det? Guds kraft og høyte noen. Han satt ikke spottar av leie, han fører ikke her og her og her, bare satt og flent i vikskiften og at og drakk og ha, men han landet for til helvetes. Nei, han fikk et år fra god og han taler i det. Og i åra vis, år ut og år inn gjør det han til. Og det har vi også finnet fra god og det har vi gjort. Og jeg vil si til ansamadler år ut og år inn. Du kjenner meg atter ui åren herrens om Jeremia, til Jeremia. Så sier Herren atter, og jeg vil gjøre til at det som falt til en gyrdan messingmur. Og så sa du, Jeremia var vattlaver, han hei faktisk be Herren fra seg, og jeg gjør opp, altså, og god trektelse, og Herren taler ikke til hans her øyne tog, og han sakka sin tur. Men så sier Herren her, Jeremia sitter her og klærer, og han klærer også til gods, ja? Herren gjør dem så veien innatter til her som han øyre vera. Og hva sier han? Jeg vil gjøre til en messingmur. Det sier han i Jeremia 2. Og Jeremia 8 gjør til en messingmur. Møtes med falsk. Det leser jeg ikke. La dere for atter her. Jeg hadde fingeren her i Jeremia 15. Jeg finner ikke at her om messingmuren, men det stender her tja Jeremia ångstand her. Nei, jeg finner ikke, samme her, men det som årene kommer her atter til Jeremia. Og jeg vil gjøre til som følte til en messingmur, og tar skulle bergast i møtet her. Men tar skulle ikke ha iverva i møtet her. Tar skulle bergast i møtet her, men tar skulle ikke ha iverva. Ikke ha iverva til at tar skulle ikke være sterskere. Tar skulle bergast, men kvoi til at Herren er i øylet igjen. Men tar skulle ikke ha iverva i møtet her, til at jeg vitt her til å frelsa til og at bjarga til, sier Herren. Og jeg vil bjarga til ut ur hånd hinna vanto, og jeg vil endurløsa til ut ur hånd hinna rævlige. Og til hente. Ta i ui fudgjenden loksens kom, og tauk Jerusalem og Israel, så var Jeremia bjargaver, og Baruk bjargaver. Men folk som har spotta til for ui utleggt. Men Jeremia var bjargaver. Hikk. Tjugo. Ja. Halleluja. Ja. Så at det bare at
Lyda av Herren. Og halda ut. Og tala det som han tiltun djevor. Han tiltun talar og ikke anna. Og det så i det. Jeg vet til at folk, at han har vetjing, det vet man fra fyrre tøyene, at han har vetjing, så byr folk at høyre et eande, rannsakande, strengt år, og de tåler det, de nikker til høylalage i dømen, til eimukt i dømen, og Guds ande hever vasket deg og just avvarsket deg således at de tåler det. Men sovande tøyen, så vil folk ikke hava prætikumenn som kittler deg etter holden, og høyre deg ta et rannsakande år som kastar ljus og tar anstikter og avhumsko og sint, så blir deg svøk og kalddøma og for å baktala og utlikva han som talar i. Og han vil sette svarta lista, han vil utefristor, og han kan slippe gengi her, men han skal just vel sitte her og 20 år inntil han bognar nyer, vi hittir alt stolt på han, bøyna han nyer, men vi talar okkara avhumsko, og så enda det vi at han gonger sålasnar, og er ikke oppsikt at hitja nekran i egne, og så døyr han får Parkinsons og døyr tulljanen. Det mannen vil knekka hans sval, bøkta nyer og bråta han innvendiga. Det det som hender. Jeg finner meg slags høyast nær. Jeg får slags sitte til grad mitt. Så jeg bare glad for at herren lett meg sitte ansamadlan. Ansamadlan. Bara, du varst, bia negv kvann det, og lesa negv i hans år, og tala hans år negv. Så det er faktisk helt med livande faktisk utanfor soppena, utanfor sirkuset, som menigheten og kyrkjan i fargen og i enda tøyene. Det gikk opp for meg 2009, at det er heilat sirkus. Jeg minnes det enn i Kotlafyrir. At det skulle være påskamøter og vigentmøter i skåpen, og så var det bare disse her kjøttlige mennene som søkte her ved harmonikon og tar spalto og det var bare et spelemann her skal li. Altså det var bare spelemenn, altså næsta sang og så kom man heim og ta korte på det, det var akkurat som man er bare hørt ljau. Det var ungen frigjør, det var ungen sannløyge, ungen hjärsta rannsakande sannløyge tar av mitto, og røst jeg så opp og tar av mitto, og trella jeg at just her som avkrut vær, så var alt anlitt svart. Røy i egnen og det var pura svøk. Og at han som talar slukan bådskap skulle nekrande sloppe fram og tar mitt og at tala utelukka. Fullstendiga utelukka. Og så er nesten ikke vært etter. Og hva talar man? Jo, man talar just at her som ta vær. Det som hei mangla over tala. At folk liva saman gift, og i åra vois sjalt lovsangaren livde saman gift. Det visste jeg slags av. Men jeg talar bare det som Herren talar til mun, og hjerstanen, hette det. Det var 3 ting. Nekka som var øylanek, det var også bektal og hætter. Bektal og liggen. Og eutroskapur. Ja. Jeg minns ikke hva det 3 var. Det var bæg i Kotlafyri, og det var også skåpen. Mittlen klappar her. Klapp. Her skal ligge. Ja.
Det tog at man talar ikke Guds år i møte sint og i aravus og aravus. Det skal bare være sukker, og man har sukker, og man har sukker, og man har glasur. Og man har glasur, ja. Nei, det skal være salt, øysene. Salt. Og man skal vaska folk ved just tog årene som trenger til just her. Hetta trobladjen, I veita. Ja. Og så må det bare breste til å falla, eller hvordan man sier. Og som det våre nå I enda tøyne, så breste det. Så den sanne substansen, han blir øyla løyter. Den sanne substansen, han sast, maner det til leier det. Da du ikke til møte til samfunnet til høyla I røver. Det du kvarstagslige, det det du ønsom at vi tar sjalven. Ta det færre færast. Ta det der og ta du ønsom at vi tar sjalven. Hvor du ta? God vitter? God vitter? Eller hvor ta vitter? Du ganske ønsom at vil du hava god vitter? Han vi I feriene? Løyer han det? Gjørst du det som han vil? Hever du en fingrapøyg ut I daglige til Jesus? Her som du I middeltøyne nærmest du, middel alt som du kommer I høsla vi, vita deg hvor du pøyga du. Vittna du om Jesus. Ditt liv? Halka honom. Og det ikke til at du fullkommen. Lad deg bare finne det at det ønsken av okkur. Nei. Vi å fingre på til en som og en som kan vaska øynekvann, vaska sintene borster, og til det. Vi ber fram året om han, og vi vil kjenne alt til at vi ikke Nekka som helst som faktisk skal hitje opp til eller fylgja. Ja, så ikke det nekka ui å kunne fylgja og ta vilja til, så teg om til. Som Paulus sier, fylgja mer, ans og fylgja Kristi. Vi må rett og etterfylgjere, ans og etterfylgjere Kristus. Hvis det gjør det, så det ui ta mån til sutja Kristus ut her. Men det ikke årsak at du hvor du Nei. Det om det sutja Kristus ut her. Halleluja. Takk og lov. Ja. Så for min part sutja Kristus I året hans. Og han gjør meg til kall at tog jeg King James og få inn på scenen, vi får inn på scenen nå til æreprenting. Som vevnande for til prentingar I neste år. Jeg ber etter at god med sutja nøy til okkara og lete alt genga vel og I sånne koronatøyen og alt det der. Og sånn til at nå Negv tog I lien så en første prenting, hun ble prentet 2016, kom her I 2016, 21. februar. Ja. Jeg husker om det nå en dag at det var et og et halvt, kom lengt opp 20 ferier I Jøkken Bøyblene. Så husker jeg om, ja, men altså, og til jeg var så utroligt, at det skal rettelig seg en 24 ferier. Så hugsa jeg om det, ja, men jeg var liver at høy 21. mars. Og nå får vi 21. mars 12. Og det over 8 år siden. Og hvordan ofte har vi vært I Jøkken Bøyblene, altså, omløy trutja for mare. Trutja for 8 24. Så det ikke så helt rævlig utroligt. Men faktisk har vi cirka 21 eller 22. Jeg har ikke alltid lyst lykka nekva suger. Men det det var løy. Så det her. Og det ikke helt utroligt I røvrisk. Altså, så har man Rockman, han har lyst Bibelen 120 ferier.
kvart så nokre 20 ferier til ikke. Tar man her til at tøytene og skal rattlesene. Og tar I rattlese, så det sånn at det nokre ting som kommer ui med en ferdjøknen hesfer, de kommer spekelige, 2-3 ting. Og så, de kommer ofte med endan til midt ui, og så må I jøknen, og så har vi de fremst I hoanen, og så vidger de de ui teksten. Her brøyde jeg at her ikke, her jeg hatt her ikke. Det akkurat som tar du brøyner og svør, så det handaveien og handaveien. Det ikke bare hand, det båda veier. Og så får man I jøknen, og så det at blir liver nu, nei, her anker ting kommet rett. Det er verden jøknen. Hatt og hatt, hese årene her, og hese tingene her. Ok, øyne for jøknen rett. Så man klarer ikke å huske om 20 ting sen. Men så får man, så gjerne 16 man har vært jøknen teksten under 12 ferier. Ja. Ja, til at i 15, da har jeg vært jøknen 11 ferier, så at 11 ferier 30, så kommer vi på 22. Så det hanger sammen. Det at i 2 prentingen som fører til prentinger I 15, her har vi et utprent, her sender min 11 til rattlester, da har jeg talt. Så at, ja. Men nu føler jeg det at hese for jøknen, nu kommer til sørste tingene på plass, jeg føler ikke tingene min hjerte. Men så tar jeg kommet, nu har vi så ofte en jøkken gamla testament I flere år, nu må jeg jøkken nødja òsne. Og her noen ting, her nok snakk ting som ikke vidgjør det nødja. Jeg må sikkert jøkken til at tverre til at trusja fyrir, arnt her fyrir. Arnt her ordentlig livet. Og det akkurat som så fast støpt til at til lengst siden det kom ut, her ringte jeg løse noen ting opp og lukka som vidgjør at det. Til her det. Eller til svære det. Men som sagt, det sånn at det her, ikke her. Her, ikke her. Og til det som man ved Guds anda kjenner I sin hjerte, at han har bøn, vi Guds håndepjasser. Har du Guds håndepjasser? Ja, det har vi. Har du ikke det? Det noe hukk med å si at jeg har Guds håndepjasser? Jeg har Guds håndepjasser. Ta I vakna I sånn I byen og løtt, eller til at jeg blir, eller for jeg hukk som herren, så kjenner jeg, her kom det, så blir jeg da ferast på høtten, og så tinges det og tinges det og tinges det. Jeg har gått hånd opp jammer. Og kjenner til at jeg vil løtter i bibelspårningen. Og tår ikke å genge med min samvetsko. Anker de har vi gjort akkurat. Og så 18 av min sitter I stålen, og 17 kvalitet, så knappt jeg, så husker jeg om 8 ting som jeg iveist i tømme 15 søgene som jeg gjør det. Her. Hvordan var det her? Hvis jeg føler når jeg tar fyrre vær til rette, jeg brøyte det, og I møte, det blir ikke bedre, røyner bedre, det litt ikke opp, det tok et dukk, kan man si. Så fer jeg over til teltene og brøyte det til det fyrre. Så det er at jeg fer I sång, da har vi røyna sammenskrift for god til kvarskvöld. Halleluja. Jeg var ikke vidt her, men jeg arbeider under god. Jeg arbeider ikke under bispe. Eller nekker møynighetslorslo. Eller nekker fløy av kristendommen I fargen. Jeg arbeider under god. Og jeg tar litt så for høyt, så var jeg ikke undergangen. Arbeider du ikke under gode? Vi ikke under gode?
Vi ikke her, og til bare en middelgang mellom Guds og okkun til mævren Kristi Jesus, 17 Timotheus 2:5. Her er en annan middelgang mann. Nå vi færa bort til Jesu, og han god, og han løyer til fægersins. Nå, jeg minnes det 2003-2004 at jeg har en spurning, og jeg snakker om hva kristne brøver her, også eldre menn. Jeg vet ikke, for spyr prest om at det her. Det gjør det ikke. Så mye vaksen var det ta, og så mye vaksen. De båndene har vi skratt og blekket til helvetes. For at så vi prest om nekka som helst. Men lukkast godt tås vi ross. Jeg har bare en prest, til høvespresteren. Og han sa år har vi i hånden, og da jeg leser. Og jeg har Guds anda mer i brøster. Og først er han 22 og 28 sier at vi har ikke tørv og at nekka med å lære okken. Til salvingen som han har givet okken, hun lærer okken alle loter. Og sannløyge. Salvingen lærer okken om alle loter. Ja. Halleluja. Men sjåvan det det vi en røtten basis. Sjåvan det altså flitet ut det grunnleggende lære Krist utom, så det ikke i Kristi og helt helt andre gods. Nok at du tror i øynene, og nok at du vi en døm, nok at du vi et lætan og et liv, nok at du Jesu fysiske opprørsen, og han sa likam vi atterkomme, og ditten og datten. Så det utenfor kristen trunna. Nok at du Jesu Kristi goddamløyga, sier du at han skaptur, som du finner i ætlufløyen i fargen det. Bæg mellom prestar og mellom troborg og heimamisjonene. Og mellom pinsar, ikke minst, finner du hatt det. Det stod slett ikke på at det er en feita reier stryk og tverstur jøkna mer. Uansett hva det legger hender og byr for en knæg til å bli frukst. Fløyt jo det. Tøy at profetarønden som stender her i Mosebøkene, hvis det stender og ryser opp en profet ut av midtelen, og han gjør et under, men han så søttene for at løya til æra godar, til å løya til fra sannløygene. Det var i lærerne, borstur fra Guds lærer Kristus her. Borstur fra til etablere av bibelske trunne, kristne trunne, så ikke Guds andi her affær, så han ikke andi her affær. Og har vi gjort underjøkken til mannen. Så at jeg hører til at det er nesten her og her og her, og tog fløyen henda mektig under til dette og til flenna og bla bla, og folk bla grad, bla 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 bla. Men så hikker man og pata og det er goddamlig gjøre menneskene, men vi vet ikke om Jesus er god, eller om han var Guds første skaperverske for dem. Interessant. Kanskje han til. Og det det som topplærerne sier, og det det som underlærerne sier, og det det som folk her helter, det vet ikke om hese tingene, om Jesus er vi god eller ikke. Ok, så køyrer det bare helt alle gruppene i rutthjørnen. I rutthjørnen vet ikke alt sånn. Og så var det til at ja. Men Jesu år standa enn. Færdig tid utom atlan har en praktisk gledebåskap for alle skapene, ikke noe? Han som tror vi doktor skal være frelstur, og han som tror ikke skal være helt dømtur. Og hese testen skulle fylse dem som tryggva. Og navn og munn skulle kaste ut eller andar. De skulle legge hendene sjuk, og de skulle komme fyrir seg.
De skulle drekka, om de drekka åkt øydebland skal de ikke saka deg. De skulle tala om nukon tungun. Halleluja. Fem under ting her. Ja, men det kommet til andre grunn for at det skal være stegga. Og det ikke stegga, det var det vel. Men man vet at det sørste tog skulle komme våsamme tøyer og sviker Kristus her og ærer Kristus her. Og største avværingen om sørste tog til om vittløying. Hva er det kunne ikke mer vittløy det kunne? Og til lykka kjøtt av blå vittløyter vi har sitte og i en større massa, det var bare færre blind, vi har blind bare at et det som det vil servere over. Vittnesboren lengst siden av tidsen til mitt, ikke noe vittne 15 år, ikke vittnemøte. Og det bare her som kanskje trutjer som klapper fra meg til tala, og det dreier seg bare om penger, og tar enklere til et eller annet, og bergen, og ditt og datten, og det bare, det bundet nyer, og så det økumenisk, og det blir mer og mer pavaligt, og pavavinnaligt, og pavaligt antikrist, og økumenisk, og alt det her, tvatt, stål iver høver ikke på det. Stand i helter av søylinjen og flange det av, spole vattnet du, Kvoi? Tøy at jeg får lykka nek på sjur, jeg får just lykka nek gagn fra søylinjen som jeg nærkant kunne gjørst og utikra mittu. Hver jeg utikra mittu så har jeg gjørst 8 oil og så har jeg vil hiva ut. Du tittar det slett stolta. Jeg skal mer svekker blekkan ut, for 2 tætjan kan ut. Kom on gang jattu. Jeg har sett her. Hatt støvan sørste tøy. Man avskaffar vittnesboren, tog at det blev så pøynefullt. Det sørste man ser, av nekkar egende anmenning til at Mæver kommer fram og sier seg haft en dreim om at møgnhøyden bunden under føtra nere av satans bande, og han fyller opp på siden av mikrofonen og tar blusses ned inn at vidt, ja, det det. Men i stedet fyrir så færre anker eldste brev opp og bia fyrir hånden som fikk anmenningene, god med djev honom fri. Færre sett i atterbrauer. Satans stinkande hyggel. Men jeg takker anmenningsen til ettertekter og spyrja hva noe uisen her. Det har man aldri gjørst. Aldri. Så kører det bare å gjøre. At det akkurat det samme som hender i samfunnet. Til det at talefralse skal takkast vekk. Det skal bare en mening tålast. Men man tåsar om tålseme og alt det her, det bleita, så man egentlig fascist og diktatorisk. Det egentlig det som man hever i hjertan, men man talar sukur. For jeg tøla. Og ta i så etla låra sine vapen og låra sine meningar, så teker man alt, og så det bare en mening som tar knapt det, så vil det forbøye at tala noe annet. Det akkurat det som hender i menigheten nå. Stein for først og atter etter. Et misjonshus, vanligt misjonshus i 70-tallet og 80-tallet. Vittnesbordet var, alt kunne røysa seg opp ved en anmenning. Jeg minnes da en mann ut i Toftum som nå deier, han gramte som til at han fikk alt hui, og han skulle ha en tale, han fikk alt hui til rattløyande året. Og han ber god om at gav og gjev meg et år om kærløyga, og som teg hessen fær, teg var mer se på som teg mild og gav og men han var mer til flanjande. Og dette ber han om, men så kom bådskapen til å være det atter, og i samme spåret. Men jeg virksomhet til det som folk som holdt hever bruk fire.
og fra Guds søye og fra Guds hånd, så det egentlig klarasta uttrykk for sannan kærløyga. Sån tøyn, og i tøy, men tøy og halt honom ute ur helvete, sier årtøysene. Sån tøy, men tøy og du skal halte honom ut ur helvete. Og ande anmenning lufsens løy. Ande anmenning lufsens løy. Ja, det det. Anmenningen. Altså, anmenning og rattløying. Det gøska. Og det gjør ikke folk skeia. Men det harsvøyra i harjarsta i satans borst, som ikke tåler høyre dem. Herdaie, avandali, kjøtlig borst, som ikke tåler høyre dem, som standa der i møte. Jeg minnes det en fra Kodlafyrir. En klappare møte her, ferdig flangt i Harskali, og fikk 3 ting. Og jeg minnes vel, jeg finner ikke ei at 2 menn tar særlige andalir, særlige at hver fruttvittnesbøtt så vittna av tar og sunko og et her. Og men jeg fikk ikke her i strøm og anmennisene, tar lust og tar blir ikke svarster, og tar nykka av amen. Var det egentlig sagt? Ja, det var fløytande egentlig sagt. Men hine borstene, som øysene sunko og vittna av, men ikke vi sama, hva skal vi si, ikke vi anta. Her sa det trusfolk. Og 2 personer talte det. Tar mest antallig, tar talte det. Og en herra sannløgs anmenning. Hine talte det ikke. De visste det var til teg. Og de følte opp i møte. Og hørte av seg enn mer. Og sverste av det enn mer ut. Og blekka det ut. God ser, god veit. God veit. Og jeg veit at det faktisk støvan allastene. Ofta det så at det som skal øydas for å være mest andaligt, ta det samkommehøpe, skal øydas for å være. Og hvis det kallar seg til, og heldig seg for det, da det haksta opprusing av kjøttet. Og røykasta kjøttfylla. Substansen kjøtt, ikke ante. Det Guds anta så virkjenta sannløygan seg sjåft, og sannløygan alt, og tåler åtkvørst. Sannløygs rattløyande år, ja. Du verre, hatt det. Ja, jeg vet at det Jeg vet, god og langt han sagt meg at det så. At det så. Ja. Ja, hatt det strøyest til vi kvante. Jeg vet at det Jeg vet at det ja. Det grunnleggende, for jeg god skal bygge her. Blev det svagt over et anvendende år til at jeg vet at hatt ikke må inn, hatt sannløy som med. Hvor andi så her affær, han fariseer andi. Lett dere drepe han. Lett dere kaste han ut, drepe han. Som det gjør det ved Jesus. Og noe annet som jeg vet at jeg sier, men til at egentlig at det her alle steder. Og i veksande grad som enda tog en gang fram. Og tog vi være fri vittnesbord i fjernhaver. Det slipper ikke å kvar fram med mikrofonene. Nei. Tog måtte jeg snudja meg fram med et for oppi i samljau. Renna nian og bare takka mikrofonene og tåsa bare.
Ja. Og da kom et menneske og sier meg til at bønt øysene og æren jeg ble kastet ut og alt det her og til. Og det hele enda. Da kom et menneske og sier meg til jeg hører det snakke og det sier til tar løyende sier til at tar av avgjørst. Tar løyende, tar av avgjørst at du skal blekast ut. Og du skal ikke bare blekast ut, men blekast av øynene. Så det var ikke bare øynmæver som så besetter atler. Tar som jeg sier vera, hva det helt har vera. For jeg løya alle bygdene ut i. Aurigeskap. For jeg løya alle bygdene til at liva vi ørenbøyne i Guds rydje. Rævelig andalig, men så stinkande syndare nästa kväll. Och det visste det. Men jag kunde halda till att det var till. Och så sa man till frukten var att ingen av de unga kunde klara att leva rent vidvarande. Det klarar att halda sig 2-3 månader så knappt så var det privatchaufförer i ditten datten. Hade vi en ball här i Skalavåg i ditten datten. Nei, han får den drekka atter. Og så kom han atter, tar med trilla og spalte gitar, sang, og Jesus må være med nøyer, og så helt at 2-3 måneder, så ut atter. Jo, ut og inn, og ut og inn, ut og inn. Til det som hatta framløyer, og framløyer hatta, ut i skåpen, så framløyer til østene, til solen og i Klaksvik, og i kjelden i Skalavåtene, og asene. Hatta verur frukten. Jeg skal si at det er akkurat undantak her, akkurat undantak kanskje til middelen, men et kvart menighet sammenheng som ikke tåler anmenning. Gemmakraft, hugsa de tjei menighetsbrøvene i åpenberingene. Tid dispensationalister sier at åpenberingen til framtid. Nei, Jesus gav okken de brøvene var givet i Jøkken Johannes i år 96. Menigheten var vel etableret, og når vi etableret i 3 år. Her var 6 menigheter i Lyttle-Asia. Og i nøytøyene. Gledebådskapen var kommet til jødene, vi til høytningene, og det var høytninger kyrkje. Og Guds ord lever til teg, og det profetisk, vi kjenner på en ødel atter ut, og det kan også settes opp sånn at det kyrkje tøyer bil, det sørste Laodikea, det den lumpna, den kalda, som Gud for spudge ut, og det var bare en løvd kanskje frelst. Og hykker du etter til Philadelphia var han som var til Guds år, og Philadelphia var bant av Laodikea, til å si åren enda tøyer kyrkjene som begynte i nær 1904. Åren henne var en kyrkjetøyer tøyerbil fra 1500 til 1900, 400 år her. Det var Philadelphia. Hun 80 og var til Guds år. Og jeg nok det ikke Guds navn. Hvor 80 hun Guds år, til hun heier reformasjonsbøyblene, retta teksten, ikke Alexander Svass og Reivagas som til det var. Som til det laver i førgen. Alexander Svass og Reivagas, Bøyblir Dals og Viktors Alexandris Svass og Alexandris og Satanist Reivagas. Kan du bøka? Kan du skriva nye for at sjur høyger du sagt det? Og ta møyne, og ta stand i helt utanfor alle soppen og sier til min dødjande det at du tar eita. Bøyblir som fjerna Jesu blau. Og fjerna Kristus fra Jesus. Og fjerna fyrstefødde fra sine. Og brøyta jomfru til modj og ditt og datten. Og takka tru øynene ut, ta en vurstøyre vere her. Det satanisk inspirerer bøyblir.
Hvis jeg ikke sa det og helt det og visste det, så har jeg ikke kost at det er årene. Tog jo Satan og sendt vittløyere og snigutar, sluymutar, innsnuktar, åtlar, mun ved, prøve på å hala med borster. Ikke at de fødden i reiven og hivtar ut. Så mye alvorlig enn det er ikke emottall. Ja. Det skal ikke hende atter. At jeg misse det som Gud gjør meg. At jeg misse, at jeg blir sovande og lett å gleppa. Det hendte. Det hendte, jeg fatt fra, jeg snava, jeg fatt fra, sovna jeg, og måtte endurøysast. Og Gud har sagt det, jeg skilte det ikke ta, men jeg heida nyskriva i det bøken fra 96. Han sier meg da, at det kommer henta. Det er akkurat som Gud sier vi Israelsfolk, og i 5. Mosebok 28, og sørste døven, det kommer henta. Det lever så langt ut at det kan ikke henta. Gud sier det også noe med, det kommer henta, det kommer deir 6 år. Og det hendte oppa dagen. Oppa dagen. Og så røste jeg meg oppa tur. Og tog har vi kort vi dobbeltar kraft og mån til hva det gjør det åren, altså. Det som var fyrt, det var øyla høyt flikkvande flakrande, øyla sånn her søtt og lute og alt det her, og alt det her, taren trilla og alt det her. Ja, det var så det. Men som Jeremia så vil jeg si at Gud har lagt ui med harmavrøye. Så jeg tror har fyllt med ved harmavrøye. Harmavrøye. God fyllte Jeremia ved harmavrøye. Han taler i anmenning og døm og refsing. Og fyra for dobbelt som jeg, var det 4 9 og 2 opp. Og fyrst nyer, fyrst chop, hatta vi kalldøma ting, som vurst var rong, og ikkje av gode, og tøynast planta og bytja. Attana, planta og bytja, øysene. Man plantar, man såar, og ta vere planta og byggt, øysene og i dømstøyen, rønsanartøyen, kan det gan god godt planta og bytja til hver, og i tømme gjørstun som høyrelig. Men flertallet færd er stinkande, dømande året. Og ta jeg snava og god vende meg rikk. Jeg prøver jeg for inntilhansere. Nei, kallt det, han vende meg rikk. Åpna jeg og tøyene bøyblene. Evanse herres, vi er gamle med. Så ta jeg Evansett så var det en svørrøkende hjärsta. Jeg tar det ikke åpne bøyblene vår. Og kvæta var i botten og grunnt, det var til at jeg døpt med, vi tror det oppe i Hetland i 55, men så vi genga fortsettende i heimamisjonene, tog førde det til at jeg vil mine munne fra seg meg til. Det var Jesus sveker om. At tekene støv og ikke kunne standa vitta. Det var stinkende hyggel. Og det det. Det som du erst, sikvar du erst, sikvar du stendur statt. Ikke finne det nøkken øren. Sjåvande. Tykker jeg tala veri ja og nøy. Det som forut hetta synd. Blir du spurt, det ja, så sier du ja. Ja, det her, ja. La det ikke være ja og nøy, og kanskje, Nøy. Halleluja. Og da jeg tar seg om å brøyna bøyblene, så det at man lever 2-3 år som kunne brukast, og kanskje 2 vendinger som kunne brukast om samme ting og enskon.
her hetta heppeligare, men her hitt heppeligare. Og bægi lukka gau, bægi du vet, men hetta sitter bedre her, men hetta til såløs. Til såløs, det mått. Det ikke motstryende tøtningar, og det ikke sette seg i døm i det og brøyta det. Nei, slett ikke. Jeg har differensieret alle årene. Her en åralist inne av FKJFO. Vi 15.000 årene i. Som jeg har gjort og utbyggt alle årene mine tøtti og mine rettles. Hver for at ting ble avgjort, så får inn her skriver jeg det opp. Og i alfabetisk orden. Hver morgen. Vi eftertankar, vi vet hitje era bøyblir, hitje åra bøg, hoksunda og samarbeidar vi ustlengst, norsk, svensk, dansk, blablabla. Alt det her. Halleluja. Takk og lov. Hek. Jeremia kapittel 2. Vers 13. Ty a folk mått hava fram 2 ildverk. Tar hava ivergivet med kjeld og livande vattna, og høgt ser ut brunnar, brottnar brunnar, som ikke vatten kunne halda. Hatta tar man bygger av verslian vitenskap og psykologi til å stola seg ut og hjemme. Essensen det samme som i Guds ord. Og at man for å vidgjøre ting vi har en panel funnet her, panelet, 5 folk sitter her, og så får man et landstorsfolk. Og fra kringvarpen. Og det vidgjøre essensen hva okkar arbeid går ut på. Jeg vil ikke gjøre det her. Da jeg vil det vite. Da jeg vil det standa. Og vi har en definerende tekst ur Bibelen som vi standa av, som okkar motto. Te og te arbeid, øyde te og te, og så burde jeg skriftsted steg under. Te burde vi under teksteren. Og finnes ikke penger i landsturen fra landen, det skal det slett ikke Annarkvært oppgjelde god okken, eller ikke. Vi standa og har Guds år, vi arbeider fyrir god, under hånden, ikke det ånka, ikke landstyret til noe gjerest vald i middelen okken god. Så det godt litt. Men hva man sier i fargen? Man sier at nei, det alt urbøyna. Og samstundet så kommer kvinner til og råa og støyra og alt dette her. Og det blir kjenslerike. Og det bare, du vet. Kventlaslitt. Kvinnolitt. Og det ikke god litt. God har sett mennene er støyra. Han har sett mennene er støyra. Bæje i heimene. Og i kyrkjene, og i samfunnet. Det var ikke det tål du slett ikke høyre. Men det det som Guds ord sier mer. Og ta god sier det så, og ta det vær så, ta i samfunnet var i orden. Men så det som det øyre være. Samstundes som samfunnet for nyer og fullstendig stendur fri og fattelig etisk, så sier man det samstundes. Drangan vil for samstundes hender til kvinner lyser opp, sjalt i mannhøytene. Og tror jeg kvinner i større noen, og kone faktisk formann til hette pastor Pære til okkon. Han ikke øyde så. Hyren og kone hans er det. Hvis det vil høre i bibelsk, men det det slett ikke. Tog fyllt ikke slett ikke. Det tar søgnet der at jeg fyllt ikke. Altså, det er så søgnet at det er aldri. Jeg nemlig under Guds året. Dette som under.
Det Guds hånd om Guds ande og Guds år. Det det som av munnen høtte. Eller oppjå munnen høtte. Og jeg røyt her til å gjøre det samme. Hver det så erst. Sitter du i en større Mainline, mine høyde fargen der, og du taler soppene. Gjør det da så måneder, så som Jesus gjør det til han rodda i tempelet, så vil du drehen kjøkken kasten, blekker ut, setter svarta lista, og utlågen og alt det der. Du kommer å kjenne at jeg atter i åren Jeremia. Åren Jeremia. I kvarsfall. Det kommer du i kvarsfall å gjøre. Og Jesu navn, for jeg setter meg. Amen.